Hallo alle sammen, og velkommen til en ny videoblogg. I dag så skal jeg møte en kompis, han heter så mye som... Unnskyld? Eivind Von Døl, og jeg ikke helt i form. Jeg har skikkelig, skikkelig vondt i halsen. Så jeg tenker at før jeg skal ta og møte Eivind, så tenkte jeg ta meg en tur til Joker for å kjøpe noen halstabletter. Ellers så er været i dag ganske fint. Det er blå himmel og litt sol, hva faen. Yes, da har vi kommet oss ut, og jeg er på vei til Joker for å kjøpe en halstabletter. Så skal jeg da ta trikken, tenkte jeg, ned til Grünerløkka, som ikke er så veldig langt unna av der jeg bor, for å møte Eivind. Og så tror jeg vi skal ta en liten matbit, så det får bare henge på, hva faen. Yes, da har vi vært på Joker og kjøpt litt halstabletter. Vi har kjøpt Repsil. Og så har jeg kjøpt Dock Triple Effect. Da håper jeg at jeg blir fort frisk for å ha vondt i halsen. Det er ikke deilig. Og nå fikk jeg noe på Facebook, tror jeg. Skal vi se. Fant ut at han jeg skulle møte, Eivind, han bor... Jeg tror jeg bommet litt på tiden, så jeg dro en time før jeg skulle. Så da får jeg heller bare sose litt rundt nede i Grünerløkka. Så kommer han og møter meg da 19.11. Da har vi vært på Bunnpris og kjøpt litt mat. Jeg tenkte å spise litt mens jeg venter på Eivind. Da har jeg spist litt, men jeg spiste ikke så veldig mye ettersom jeg begynte å bli syk og begynte å miste smakløkene mine. Og da smaker det egentlig veldig bitter og veldig salt, og det er ikke veldig godt. Vært å snakke med Eivind på Facebook. Han kommer 19.11 eller noe sånt. Det er nå klokken 19.13, så han er på vei. Jeg så noen bilder han sendte på veien, og sist gang jeg så var han da ikke så langt unna sentrum. Så... står jeg bare og venter her nede på Grünerløkka, og i bakgrunnen her så ser dere da hva det kalte det. Det heter... Skal vi se hva det heter da? Nå jeg glemmer alltid hva det heter her. Skal vi se. Ja, nå tok det bort lappen. Men det er egentlig en Oslo Komik Expo, tror jeg det kalles i nå den duren. Jeg er litt usikker hvordan lyden er, ettersom jeg har nå fått meg mikrofon på kameraet mitt. Så det blir veldig spennende å se når jeg kommer og hvordan redigeringen blir her. Så jeg tipper neste klipp her som kommer rett etter her, da møter jeg Eivind. Så. Da har Eivind kommet, han kommer ut av trikken der, forhåpentligvis. Der ser du, vilspann. Hallo. Står til? Helt bra. Hva skjer? Nei, ikke mye. Litt usikker om Frost kommer, og han er på vei. Spennende. Vi skal bak det her i hvert fall, men vi trenger ikke å dra dit nå. Yes, da er vi på tide å dra til stedet vi skal til. Har du noen forventninger når du kommer frem? Møter mange hyggelige mennesker. Ja, det kommer veldig mange. Jeg er litt usikker om jeg kommer til å filme inne på stedet, men det finner man ut av. Kommer det noen klipp, så filmer jeg. Kommer det ikke noen klipp, så ser du hva for et klipp etterpå. Det blir spennende. Det var jo noe sånn der vanskelig i dag. Jeg vurderte å dra dit, men jeg dro ikke dit da, så sånn er det. Du har blitt sponset. Hvem har blitt sponset av? Jeg har blitt sponset av Junkyard, min favoritt nettbutikk ever. Du er fornøyd med det? Jeg er veldig fornøyd med Junkyard. Junkyard er min favoritt så lenge nå. Hvordan går det med deg, Helle? Det går veldig bra. Jeg har fått lov til å snike meg inn på Nordic Screen sin sommerfest, og jeg er United og synes at det er veldig morsomt, egentlig. Vi
beklager for dårlig kvalitet her, men nå jeg på vei hjem og skal rekke den siste bussen hjem. Vi har vært på Nordic Green sammen med Eivind, som er i bakgrunnen her, og det har vært en fantastisk kveld. Vi har møtt da Truls, vi har møtt Helle Sangfugl, vi har møtt Dennis og Prepsi Dennis for den skyld, og mange, mange andre YouTuber. Så nå blir det hjem, og så blir det å ta en deilig kveld og sove. Og forhåpentligvis så tror jeg også at formen blir litt bedre, fordi jeg har begynt å få litt vondt i halsen, så når jeg snakker, så føler jeg litt sånn at jeg må hoste og sånne ting, og det også veldig vondt å svelge. Hvis du likte denne videoen her, ta og like denne videoen her. Kommenter noe i kommentarfeltet hvis du lurer på, eller så kan du abonnere hvis du ikke har gjort det, og ikke glem å abonnere på han, Eivind Mondølen. Jeg vil da legge alle i beskrivelsen her nede, så snakker vi til neste gang. Ha det bra! Ha det!